Ja, da har vi vårsamlingen for Merita Grassroot her på Hogsmark gård. Fantastisk anlegg. Vi 60 barn fra alderen 12 til stort sett 17 år, noen eldre. Har med oss en 8-10 svensker fra den svenske Merita Grassroot. Tidligere år så har vi jo hatt samlinger på Røya og kombinert det med ritt, men allerede nå etter en time så ser jeg at dette her bringer andre kvaliteter inn i samlingen som ja, spesielt dette med tekniske elementer som vi kan øve på og drille oss på her tidlig i sesongen. Så dette tror vi har funnet litt nøkkelen for fremtidige grassroots-samlinger på våren for oss. Fantastiskt arrangemang. Det är Merida läger när det är som bäst. Vi är djupt tacksamma till Merida Norge och det teamet som bjuder in oss och låter oss vara med.